Magic School AI har et verktøy for å gi tilbakemeldinger på elevbesvarelser. Og der må jeg være veldig klar på at per dags status så har ikke dere som lærere lov til å putte inn elevbesvarelser i et digitalt verktøy som din kommune, din institusjon ikke har en databehandleravtale med. Men siden det så spennende så har jeg valgt å gå inn og så har vi skrevet inn et eksempel. Man kan også få eksempler i verktøyet, men Eva, vi har vært inne og vi har gått inn, så har vi skrevet at dette skal være for en sjetteklassing. Oppgaven de har fått, det å skrive en kort fagtekst. Fokuset i tilbakemeldingene fokus på rettskriving og setningsstruktur. Og så har vi jo ikke lov til å levere inn en ekte oppgave, så vi har generert en studentbesvarelse, elevbesvarelse, med ChatGPT og lagt inn en del skrivefeil. Og nå sender jeg da denne til vurdering hos Magic School. Og det som vi da ser kommer opp jo først litt irriterende nok til en tilbakemelding på engelsk, så den kan vi jo ta og oversette til norsk, sånn som... Vi har gjort i de andre eksemplene her inne på Magic School. Og det som jeg ser her nå da, med denne teksten som full av skrivefeil, så har den da skrevet på styrkeområder at din skriving viser god forståelse av begrepene, altså ytringsfrihet som var tema i dette tilfellet. Du bruker eksempler som Spider-Man sitat, det har den klart å finne. Den sier at skrivingen har en klar struktur, godt utviklede avsnitt. Så jeg tenker at det faktisk ganske god vurdering i forhold til det vi har lurt på. Og så ser den på vekstområder, altså pass på setningsstrukturen og bruk komplette setninger. Gå gjennom og rette opp stavefeil, for eksempel bør bedre staves som bedre, og det å prøve å variere ordforrådet. Og så det da noen generelle tilbakemeldinger her også med husk å bruke store bokstaver i begynnelsen av setningene og for egen navn og at korrekturlese arbeidet. Alt i alt så synes jeg det at den har gjort en ganske god jobb med å analysere og gi en tilbakemelding på de kriteriene som vi har satt opp. Likevel så den jo litt sånn generisk, altså rett opp skrivefeil. Den gir et par eksempler, men ikke mer. Men jeg litt imponert faktisk over at den klarte å finne eksempler i teksten som den Spider-Man-saken og koble det inn i tilbakemeldingen, det likte jeg veldig godt. Og så må vi jo da si at i en trengt lærerhverdag med dårlig tid så det jo veldig viktig at det som kommer her en forslag til en tilbakemelding som aldri må sendes rett videre til eleven før du har gjort en kvalitativ vurdering og revidering av teksten.